Hei, jeg heter Anne Klippenvåg Pettersen og jobber som rådgiver her på Kuben museum og arkiv. Som alle andre museer så er vi dessverre stengt for tiden. Og jeg tenkte jeg skulle gå og finne vår museumspedagog Kari Helene Kullerud for å høre hvordan hun har det i disse dager når det er ingen skoleklasser som får komme på besøk til oss. Ja, men hei, Kari! Hei. Er det her du er? Ja, jeg bare står her og henger. Jeg var på vei til å finne deg. Var det det? Hvorfor ville du finne meg da? Nei, jeg tenkte jeg skulle sjekke hvordan du har det nå, når det er så få skoleklasser her. Ja, altså det er grusomt kjedelig her i utstillingen i hvert fall, for her pleier vi å yre av liv. Ja, det skjønner jeg. Ja, skal du filme i utstillingen, er det du har tenkt? Ja, jeg tenkte kanskje vi kunne gå inn og se litt. Ja, det kan vi. Du, da må du se, får du sett, vist at dette er en tekopp, eller? Ja, en stor tekopp, det er gøy. Ja, det er veldig gøy. Men hvorfor er det en tekopp? Du vet, det er mye som kan bli magisk, og den tekoppen der er litt helt spesiell, for den er samtidig en tidsmaskin. Oi, så gøy! Ja. Skal du være med inn i tidsmaskinen? Ja, da går vi her. Og nå vet jeg jo at du var barn på 1990-tallet, og jeg var barn på 1960-tallet, men da kunne jeg tenke kanskje at vi reiste til 1910. Det høres veldig gøy. Det er jo 100 år siden. Mm. Skal vi trykke på knappen? Gjør det. Men Kari, her er det jo en skoleklasse. Ja, det er en hel skoleklasse. Det kan godt hende en hel skole, tror jeg. For du ser det er noen som er veldig små, og så er det noen som er veldig store. Så jeg tror at vi har hele skolen egentlig samlet. Så er det veldig alvorlig da, i forhold til hva vi pleier å være på skolebilder. Det var nok både fordi at det tok lang tid å ta bildet. Vi måtte sitte helt stille. Mens i tillegg så var det jo det at det var ikke hver dag fotografen kom på besøk. Nå for tiden så er jo alle unge vant til å bli knipsa mange ganger om dagen, men det var ikke i den tiden der altså. Men her så ser jeg at det står at man kan prøve en skolepult. Ja, her kan man prøve skolepulten. Jeg kan prøve skolepulten for eksempel, siden ikke vi har noen unger som kan prøve skolepulten. Ja. Ja, det er en veldig fin pult. Den har et lokk som kan åpnes. Oppi her så kan vi ha bøker, vi kan ha matpakka, litt forskjellig. Og så oppå her så er det et lokk, og der nedi der skal man sette blekkhuset. Og så er det en grop som passer til å legge penn i. Så den er en veldig sånn flott pult, synes jeg. Og veldig mange unger som er her, de sier de skulle ønske vi hadde sånne pulter på skolen. Prøv å være syk her, står det. Hvorfor står det det? Det er jo for at vi skal prøve litt da, og kjenne hvordan det var for disse her jentene som sitter på tuberkulosesykehus. Åja, var det der? Ja, de sitter på verandaen til tuberkulosesykehus. Dette kalte de kurstoler. Vi kaller det fluktstoler av en eller annen grunn. Vi bruker om sommeren når vi skal sole oss. Men disse her jentene som sitter her, de sitter da i kurstoler. Og de har ullteppe på, godt og varmt, for det er ikke noe sommerbilde dette her. Hvis vi ser på her oppe på trærne på bildet for eksempel, så ser vi at det er ikke noen blader på trærne. Sikkert høsten eller våren eller noe sånt. Godt innpakket, for det er altså den friske lufta som skal gjøre dem friske. Og også noe med maten og sånn, litt ekstra god mat. Men de er isolert fra familien sin i månedsvis, og sitter her og kurer på verandaen. Og hvis vi begynner å se litt nøyere etter, så er det noen lysglimt. Ja. For eksempel så har vi jo den her dokkevogna. Det synes jeg er litt koselig at det er noen som har med seg dokkevogna si. Vi har en akkurat naken her i samlingen vår. Har vi det? Ja, der borte, inni monteren. Så ser vi dokkevogna. Ja, det ser jeg. Og så har vi jo mange dokker her, vet du. Se her. Ja. De så jeg ikke med disse første. Nei, det er litt sånn, vi må liksom bli oppmerksom på dem, men da kryper det fram dokker og alle steder. Der ser jo til og med ganske bli ut. Og til slutt så kan det til og med hende at sykepleieren kommer til å smile. Det ser jeg ikke bort fra. Det kan hende i løpet av dagen. Ja, bli med inn i 60-tallet da. Men
her fant jeg en skoleklasse til. Ja, her hadde du funnet 60-tals skoleklassen. Det er derfra en ganske liten skole. Du ser det er få elever i klassen, men det er, alle er like gamle her da. Dette er det bare en klasse. Og det som veldig mange påpeker når de kommer her, det er at de gjenkjenner strikkemønstrene. Alle hadde jo strikkejakker eller strikkegensere på den tiden. Altså her har vi en slags hytte som det går an å sitte inne i og høre lyden av Ann-Kat. Vestli som forteller. Og hvis du ser, hvis man filmer med hvilken bok det er, så er det den boka vi hører historien fra. Det er en veldig kjent bok. Det er det. 8 små, 2 store og en lastebil av Ann-Kat. Vestli. Ja, her er det vel litt sånn klær og utstyr for fritidsaktiviteter på 60-tallet. Men det her er vel da kanskje litt mer sånn som man gjorde hjemme hos seg selv? Ja, det gjorde vi hjemme, vet du. Det var jo sånn at hvis vi ikke hadde platespiller og sånn, som vi ikke alle hadde, så endelig en gang så kom det noe på radioen. Av og til var vi så heldige det kom en sang vi kunne. Da var det å komme med hoppeklæret, stille seg foran speilet og være klar. Mamma sier du må forstå, at slike ting kan du ikke få. Du har jo så mye fra før og den, er ikke noe for oss min venn. Men jeg vil ha en liten hund. Her vet du, sånn var jo i nesten alle kjøkkenet på 1960-tallet. Vi kjenner igjen respatexbord og stålrørstolen. Og det her kunne nesten vært på mitt kjøkken, altså. Som jeg vokste opp med. Og da sto bestandig radioen på. Den sto på hele dagen. Den ene kanalen som var å høre på. Og morgenen så var det altså morgengymnastikk med Reidar Morseth. Da får vel møtt til en vesle med gode steken. Legg nå fra deg det du held på med, og kom så fort du kan, ja. Og vi starter med et lett svikt opp. Stå med beina sammen, slik. Opp og sett fødene fra hverandre. Så. Opp og sett fødene sammen. Der. Og det var det hele, ja. Opp nå lett på tå og la armene tingle og hoppe som du vil. Klar og kjør. Da forlater vi 1960-tallet og går over til 1990-tallet. Og dette er jo en skoleklasse fra 1990-tallet. Den kjenner du igjen? Den kjenner jeg veldig godt igjen, som en som gikk på barneskole selv på 90-tallet. Dette er jo ikke min klasse, men det kunne like så godt ha vært det. Og så har vi jo bildene i farger her da. Det har vi ikke så mye av på 60-tallet. Da var det bare unntaksvis at man tok bilder med farger. Som bilbane tror jeg nesten vi hadde hjemme altså, når jeg vokste opp. Hadde du det? Ja, for her er vi jo rett og slett i din verden også, Anne. Mm-hmm. Ja. Og det Barbie-huset også. Jeg hadde det ikke selv, men jeg hadde en venninne som hadde det. Da var vi heldige altså. Men du var kanskje interessert i Barbie? Kanskje vi, ja, var veldig interessert i Barbie. Kanskje du vil være med i en liten aktivitet her som heter Syng i hårbørsten? Oi! Ja! Altså, dette er vel din verden, sånn at du trenger ikke noe tekst, men det gjør jeg. Vi må bare begynne. Ja. Syng i hårbørsten, stå foran speilet, ingen har karaoke, liksom. Ja, denne sangen kan jeg. Ja, det tviler jeg ikke på. Barbie girl, in a Barbie world, how fantastic, it's fantastic. Ja, det var det, Anne. Er du ferdig nå? Du er ferdig. Det var slutten av 1990-tallet. Ja. Men vi håper at vi snart skal fylle det med unger igjen. Masse unger som skal leke og ha det morsomt. Så det er ikke bare vi to som skal få leke utstillingen alene? Nei, selv om det var veldig gøy. Ja, det var kjempegøy. Ja, så vi kan, det er gøy for voksne også, selv om det er for unger. Absolutt. Ja.